Ja, en presentasjon igjen. Denne gangen av RP og RIR. Litt mer detaljer. Jeg har gjort noen justeringer av tabellen. Det ser ut som de kanskje gir litt mening, de justeringene som har blitt gjort. Her ser dere til venstre RP og til høyre tilsvarende verdi i RIR. Her er REPS-reserve, RP, Rate of Perceived Extortion, hvor mye du føler at du tar i forhold til maks. Begynner vi på toppen av tabellen, så har vi 10, som er det høyeste i RP. 0 er det høyeste, eller mest utfordrende nivået, beskrevet med RER. Så ser dere her at den hele tiden forholdet mellom disse to er å bare trekke fra 10. Hvis du trekker 10 fra 9,75, så står det med 0,25. Og trekker du 0,25 fra 10, står det på 9,75. Så hvis du vil regne fra den ene til den andre, så er det bare å trekke fra. Før opp 10 og trekke fra den RP-verdien du har følt du har utfordret deg selv med, eller den RIR-verdien. Altså hvor mange repetisjoner du har, føler du har i reserve. Neste steg i tabellen, 8,75, 1,25, 8 er 2. Du ser jo tallene her. Så nå er disse tallene, nå er disse tabellene veldig lette å forholde seg til. Det er lett å regne seg fra den ene til den andre. For meg i programmet så er det veldig, veldig lett å velge enten den ene eller den andre. Men der kan utøveren bestemme. Det er ikke noe praktisk betydning egentlig. Så skal vi gå inn og se litt på intensitet. 10 til 9 eller på RP eller 0 til 1 på RR. Svært høy intensitet. Om det er en 10'er, om det er en 12'er, om det er en 5'er eller en 3'er, så betyr det at du gjør det da disse 12'erne eller disse 5'erne eller disse 3'erne med svært høy intensitet. Det betyr at du har få repetisjoner til gode. Du skal opp ganske høyt i forhold til makskapasitet. Denne blokken, 8,75 til 8, vil jeg påstå er en høyintensiv blokk. Det er tung trening det også. Mens 7,75 til 7, eller 2,25 til 3, bare moderat intensitet. Det er fremdeles ganske tung sett. Men her er det tross alt ganske mange kilo opp til maksimal kapasitet. Vi er oppe på venstre siden, nei høyre siden, beklager. 6,75 til 6 på RP, 3,25 til 4 på RR, lav intensitet. Men fremdeles helt normalt at man selv i en oppkjøring har øvelser i løpet av en uke som befinner seg i det skiktet her. Det kan være en tung bøyøkt, og så har du en bøyøkt i det skiktet her. Så i neste blokka. 5,75 til 5 RP, eller 4,25 til 5 RR. Svært lav intensitet. Dette er jo da typisk før tunge økter, eller hvis man har et høyfrekvent program, så kan det hende at mange av øvelsene er med ganske lav intensitet. Dette er ikke normalt sett, altså fra 4,75 til 4 på RP-skalaen, eller fra 5,25 til 6 på RR-skalaen. Det er normalt sånn som kommer inn i løpet av en deload. Så vi ser på noen praktiske regneeksempler fra tabellen. 2 rep på RP9 eller 1 RR tilsvarer da 92% av maks. Så hvis du gjør en dobbelt på en vekt, så kan du dele den vekta på 0,92, så finner du et rimelig estimat på eksakt hvor sterk du er den dagen. På 8 RP, eller 2 reps i reserve, så kan du regne med at du har løftet på en vekt som er 88% av din kapasitet, sånn cirka. Og på 2 reps er den tabellen ganske treffsikker. 3 reps. Ser du at det faller med 3-4%?
3% ned når du går opp en rep. Og tilsvarende fall til 4 reps. 5 reps, 2% ned når du går opp 1% her. Gjør du da 8 RP, eller har 2 reps til gode på en femmer, så kan du dele den vekta på 0,8 for å finne ca. 1 RM for dagen. Og så videre. Dette bare viser de blant de mest vanlige repetisjonsrekkeviddene. Normalt trener man jo fra mengde. Da begynner man kanskje her nede, 8 reps. Ligger i det siktet her. Man kan trene med 9 RP i mengde også. Men da gjør man som regel ikke med 2 reps. Kanskje man gjør om 8 reps i stedet. Men mest sannsynlig vil man jo også bevege seg ned mot 6,5, 5,75 i begynnelsen. Før man trapper opp mot kanskje 6 eller 5 i mengdeperiode. Vi kan tenke oss at pil her går fra tren med 8 reps, 6 rep til 5 rep. Da var man ferdig med mengde, begynte å bevege seg på tung styrketrening her oppe. Så er det maksstyrkefase her, og formtoppingsfase. Andre veien, ferdig med en formtopp, beveger seg igjen til mengde, opp mot tung styrketrening, og tilbake mot maksstyrke. Sånn, det var et praktisk eksempel på bruk av RP-tabell, RIR-tabell. Som sagt, for min del liker jeg selv å tenke hvor mange reps hadde jeg tilbake i tanken, hvor mange flere kunne jeg tatt på det settet. Men RP gir like mye mening. Liker man det best, så bruker man det. Liker man RIR best, så bruker man det. I programmet er det ingen praktisk forskjell. Takk.